not believe your eyes. If 10 million fireflies lit up the world as I fell asleep. Cause I feel the open air and leave teardrops everywhere. You think me rude, but I would just stand and stare. I like to make myself believe the planet Earth turns slowly. It's hard to say that I'd rather stay awake when I'm asleep. Cause everything is never as it seems. I like to make myself believe that planet Earth turns slowly. It's hard to say that I'd rather stay awake when I'm asleep. Cause everything is never as it seems. I like to make myself believe. Hei sann. Hei. Hva heter du? Dan Elias. Så tøff du er. Takk. Det var nok, det var synd at vi ikke fikk det visuelle på framføringen din. Jeg synes du hadde mye liv i stemmen din. Det var liv, og det var mye fint. Det er rett og slett bare det at vi får levert så utrolig masse bra her, at noen går videre, og noen går ikke. Men det var fint å høre deg. Tusen takk. Jeg greide ikke helt å se hva jeg satt og tenkte på hva jeg kunne bidra med, og hvilken retning, i den retningen du på en måte skisserte her, og greide ikke egentlig å se det så klart, så jeg trykte ikke av den grunnen. Du ser jo helt rå ut. Du ser ut som liksom rockestjerne slash rideskolelærer. Ikke sant? Så, ja, dette er som et kompliment. Jeg skjønner bare å gå for, skjønner du. Det var veldig stilig. Men, ja, kjør på enda råere. Det er det vi syns. Stemmer. Tusen takk for meg. Tusen takk. Det var altså søren av, hæ? Du, hvordan føles det? Skuffet er jeg jo, men det jeg kommer til å huske er jo stemningen, og at når jeg begynte, så begynte de å juble og sånn. Det er jo ting jeg tar til meg. Men Tore er igjen, da. Ja, du, Dan-Elias, nå må vi ikke deppe for lenge. Hva tenker du hvis han går video og ikke du nå? Nei, da, det redder dagen. Det redder dagen? Ja. Ja, jeg tror han er veldig snart klar på scenen, så vi får følge han, da. Ja. Det må vi gjøre. Krysse fingre på ham. Tusen ganger. Kjæresteparet Dan-Elias og Tore fikk seg definitivt en overraskelse da vi trappet opp på jam-kveld med en personlig invitasjon til Blind Audition. Dan-Elias og Tore, dere synger altså så sjukt bra. Så derfor er jeg utrolig glad for å kunne fortelle at dere begge to er med å gjøre det til Blind Audition i The Voice, Norges beste stemme. Den opplevelsen var kjempeoverraskende, da. Og jeg ble veldig glad begge to. Det var kanskje en av de største tingene jeg har prøvd. Det er så morsomt, da. Ble du satt ut, eller? Nå ble jeg skikkelig satt ut. Det er jo kjempekoselig å komme sammen begge to. Det var jo det vi ville, og klarte vi det. Her sitter Dan-Elias og Tore og nyter tiden. Hei, gutter. Takk for sist. Dan-Elias, hvis du skal beskrive Tore som artist, hvordan vil du beskrive han da? Jeg vil beskrive deg som en artist som lever seg veldig inn i det du gjør, da. Du er veldig i nuet. Og så gjør du veldig mye artig, sånn originalt, kan man si, da. Spesielt når du skal improvisere og sånn, da. Det er en frid for å høre. Musikk er den uttrykksformen jeg liker best, fordi der kan du uttrykke deg på den måten du vil, da. Målene mine er å kunne bare nå toppen. Jeg selger plater og reiser rundt og driver med musikk som er det aller beste jeg vet. Og
se publikum ta imot det jeg føler at jeg har å gi. Akkurat nå har jeg det mer fælt enn godt, faktisk. Det verste som kan se I kveld vel det at ingen snur seg, da. For da, da jeg liksom ubrukelig, på en måte. Hvis ikke Dan-Elias går videre, så tror jeg nesten jeg tar det tyngre enn hvis han går videre og ikke jeg. Ja.